Nei, det er gøy med underdog som vinner, og det er gøy at det er flere som kan kjempe om disse høye spotsa i Norge, og hvem som kan hevde seg internasjonalt. Men litt redd for hvordan syken til snute ville tatt et tap til mot Nautismus nå. For Nautismus vant vel både VCS-kvaliken mot snute og i Løftdal. Mm-hmm. Og har tatt fra snute ganske mye i rene verdier også. Så ja. It's a hard life for pro gamers. Ja, men det er det. Det er sant. Det er altså at når du spiller på fulltid og er så gammel som snute, ikke at han egentlig er gammel, han er vel bare 21-22, men hver krone teller altså. Så det er klart at du får jo litt annet perspektiv på turneringer. Nautismus på sin side bryr seg sikkert ikke så mye hvor mange iskrem man kan kjøpe etter den turneringen her, men ja, ok, han bryr seg sikkert en del om antall, men ja. Is er viktig for Nautismus. Og for de som ikke vet hva vi mener med det, han vant VCS i Sverige og fikk et spørsmål: hva skal du bruke pengene dine på nå når du har vunnet så mye? Jo, jeg skal kjøpe meg is. Var veldig søtt. Nei, tar du å introdusere spillene, så kommer vi oss i gang med siste game, Cam on You. So don't go torpedo. Nei. Øverste øre. Der har vi GL Snute, som rød sørgen. Nederste venstre derimot, der har vi GL Nautismus, vår protoselt som er så god på to baser at han vinner et... Ja, det var ikke et uvinnelig scenario i forrige game, men kan komme tilbake der han ikke burde komme tilbake og slå selveste GL Snute. Det er GL Nautismus, vår blå protos. Selveste GL Snute. Ganske... Ja, Snute har jo i tillegg til gjort det veldig bra turneringer, dominert ladder. Altså dominert er kanskje ikke det riktige ordet, men type ligger ganske konsekvent topp 3 på den europeiske ladderen i den siste. Det er jo også en ganske stor bragd i seg selv, for det er ganske mange gode spillere som er og kjemper om den plassen. Nautismus på sin side har, etter at han begynte å fokusere mer på å bli god i de delene av spillet som han ikke er god på, sånn type multitasking, makrogames, ikke bare sånn two-base timings og sånn, så har han slitt litt mer, har han sagt, men og falt kanskje litt mer mot nedre delen av skalaen, for han kom seg opp til rundt topp 25 så vidt jeg vet i forrige sesong før den slutta, men altså nå falt litt på grunn av at han prøver å rett og slett bli bedre nå. Men det er vel egentlig en naturlig gang i det, i og med at han prøver å bli bedre, så må han prøve ting han ikke er så veldig god på før han blir bedre på det igjen og kan komme tilbake som en enda sterkere spiller. Absolutt, det er en helt rimelig trade-off. For det er ikke nødvendigvis sånn at han prøver på... Altså, det er jo delvis annerledes builds og sånn, fordi det er jo ikke two-based timings og sånn, men det er ganske mye nytt, for vanligvis hvis du bare spiller two-based timings og all-ins og... Du kan jo kalle det mye av det cheese. Alt er jo ikke nødvendigvis cheese, men det er klart du sjeldent du slåss mot Broodlords og sånn, med mindre du i de... Altså, noen games går jo type sånn, han gjør mye skade, men klarer ikke å vinne, men... Det på en måte jevner seg ut og blir et langt game. Men hvis det skjer i ett av 10 games hvor du all-inner da, for eksempel, så får du ikke mye trening på det. Og når du da begynner å spille 4 av 5 games, altså type 8 av 10 games hvor det går til late game fordi du prøver på det, fordi det er det riktige å gjøre på deg, så klart, da tar det jo litt tid før man blir komfortabel med det da. Og her får vi litt lag. Det er du. Ja, sorry. Ja. Men når prøv, du ber om tilgivelse, så er det greit. Ja, det er bra. Nei, prøv å fikse litt legg, så det driver og hakka litt, så det må vi bare beklage, for å håpe det blir litt bedre enn i hvert fall. Litt usikker på hva det er som gjør det. Dette er virkelig ikke kvelden for streaming. Det er mye som går galt, dessverre. Men jeg avbryter litt. Ja. Vi kan jo se litt på hva som har skjedd i gamet. Denne gangen var det ikke så veldig mye sånn fram og tilbake hissig opplegg av hvem som skulle på en måte bygge command center. Hvorfor ser jeg alltid Heron ut?
Hatchery, Basten, Nautismus og den slags. Helt, helt vanlig åpning. Nautismus fikk med seg at snutte gikk en... nei, han har faktisk ikke spottet tredje basen, så jeg er litt skuffet over også at Nautismus står så langt ute med enhetene sine uten å egentlig vite hva som skjer. Nautismus vet ikke noe som helst annet enn at snutte har en natural. Det er alt han har sett. Skal vi se, han har også sett... Ja. Så Nautismus vet jo at snute sjeldent cheeser, i hvert fall i slike situasjoner som det her kanskje da, hvor han spiller mot en spiller han kanskje mener han er bedre enn, og den slags da. Jeg tror snute ikke har lyst til å risikere en cheese mot Nautismus på det tidspunktet her da. Så det er jo noe Nautismus kanskje tenker på her, men jeg føler han spiller veldig blindt. Han er ute og går med to sentries og en salad, og ikke har han scoutet tredjebasen, så litt uforsiktig hvis dette skulle være vise seg å være en typisk sånn 3 base, veldig tidlig baning bust, da ville han slite ganske hardt, for mengden sentries han har er nok, men de var veldig ut av posisjon, vil jeg påstå. Ser ut som Nautismus går for Nautismus spillet sitt, og jeg har sagt det til han, hvis du er i en posisjon som det her liksom, så du må jo gjøre det du er best på, ikke sant? Gjør det du er komfortabel med. Og vi får se en Immortal 7 gate timing med masse sentries. Og nå ser vi snute går og poker i basen til Nautismus og vet sannsynligvis hva som kommer. Har en godt, godt plassert overlord ute på mappet her. Jeg har fortalt snute tidligere hva som gjelder her. Har snute begynt speed? Snute har allerede speed på linksene sine. Det blir veldig spennende å se. Det er cancels, det er faktisk en pylon. Oh, hvis du hadde fått tatt den proben så hadde det vært veldig viktig, men... Det er ikke som man kommer til å klare det. Nei, men her kommer vi til å få se en veldig bra sandwich og snute! Men du er nødt til å ta de sentryene og den immortalen, og da er det veldig lite Nautismus kan gjøre. Og det snute gjorde her er brilliant. Det er rett og slett... det er rett og slett vakkert, for det snute har gjort er hvis vi ser på... ja, jo faktisk! Der var det GG. Men det snute gjorde var at han... at han rett og slett gikk for en tidlig pool ikke pool timing, tidligere speedling timing, og kanskje ikke var så grådig som han pleier å være, men skaffet seg litt flere units tidligere. Og det er klart at hvis Nautismus der hadde gått og spilt super grådig og tatt tredje base og fått sikret den, som snute egentlig ikke kunne stoppa, så kunne det vært problematisk. Det ville i hvert fall skapt en annen dynamikk i gamet, men med tanke på at Nautismus gikk for det han gikk for, så var det egentlig auto-win til snute der. Så jeg likte veldig godt å se at han hadde på en måte funnet, på en måte skjønt stilen til Nautismus da, og hadde en counter klar. Fordi det der tjente akkurat snute den første spotten i finalen. Ja. I Gamers Paradise 2012. Så gratulerer til snute. Han skal til Oslo på lørdag. Og skal spille finale. Ja, så vidt jeg vet så kommer finalen til å gå litt på ettermiddagen. Mer info kommer ut på Gamers Paradise sin hjemmeside. Så det er bare å følge med der. Og som jeg sa tidligere, bor dere i nærheten av Oslo City i Oslo-området, så ta turen innover. Det er ikke bare kamper som kommer til å bli spilt der. Det kommer til å være casting, det kommer til å være stor skjerm, det kommer også til å være litt... diverse aktiviteter rundt omkring i Oslo City, så det blir bare steinkult.